Det er ikke noe jeg finner ut at jeg skal samle på den. Det er bare er det det kommer fra hjertet. Willy B. Hele alt materialet vi fikk fra Willy. Willy B var den første som samlet historien om norsk rock. Til hit. Hvis han var ute på byen, så ville han alltid liksom ruske med seg det han fant av foldere og plakater og alt sånt. Så han var altså en som samlet inn ting mens det skjedde der og da. Om det var housekulturen på 90-tallet, eller om det var rockeplakater fra 80-tallet. Det var i grunnen ikke så viktig. Skjedde det noe, så skulle det dokumenteres. Og han fikk jo da på den måten samlet inn masse som ellers hadde gått tapt, mest sannsynlig. Jeg anser meg selv for å være en sånn blanding av lystsamler og historisk samler. Og kanskje delvis litt grann av den arkivartypen også. Jeg mener en del av min samling av norske rockeband og plakater og sånne ting, det går rett til et eller annet nasjonalmuseum når jeg en gang får vinger, hvis jeg får det. Her har vi plakatene til Willy. Her ligger de. Et sted mellom 4 og 5.000. Nærmere 5, er det vel. Hartvig and the Heartbreakers. Jeg tror ikke det finnes mange ekser av denne. Han skjønte at det som hang der på veggene i samtiden, det kom en gang til å fortelle oss noe om noe vi hadde opplevd sammen. Og han så det nok på, som sin oppgave, å samle det. Jeg samler ikke på alt slags rare ting, men jeg er veldig interessert i ting som tilhører den mer folkelige delen av norsk kulturhistorie, kan man si. Og så har jeg vel samlet en del pocketbøker, en del tegneserier og en del særlig sånn, hva skal man si, norskspråklige pulp fiction-hefter og norske bandplakater. Norsk rock begynte jo på midten av 50-tallet og var først et slags ungdomsfenomen med litt opptøyer og litt sånn som man skrev om i avisene med hevet øynebryn. Og så kom The Beatles og snudde opp ned på alt og inspirerte masse unge musikere. Det var hundrevis av rockerband i Oslo og hele landet på 60-tallet. Så kommer en periode hvor det kanskje er litt visesang og musikken blir litt mer politisert på 70-tallet. Men samtidig så holdes rocken i livet av en del store band som Popol Vuh, Høst, Titanic, Undertaker Circus. På den tiden hvor jeg ble kjent med Willy B, da har jeg akkurat hatt punk-revolusjonen. Det som er fint med Willy var at han var åpen for alt, bare det var bra musikk. Og han var altså den første som samlet alt dette stoffet og satte det i en kontekst og en sammenheng. Norge i rock, beat og blues. Han skal samle norsk rock mellom fire permer. Det var en milepæl i norsk musikkjournalistikk, altså, fordi at ingen hadde samlet dette materialet, ingen hadde intervjuet folk så grunnet før, og ingen hadde vevd et helhetsbilde av så mange løse tråder som det Willy B gjorde. Jeg traff Willy første gangen sånn på slutten av 80- eller begynnelsen av 90-tallet. Jeg husker ikke helt akkurat eksakt dato eller år. Og da kom han på min daværende arbeidsplass, Norsk Barnebokinstitutt, og spurte veldig enkelt og greit om vi hadde pocketbøker for barn. Og da var det pocketbokas historie, altså pocketboka i Norges historie, som han var ute etter å kartlegge og registrere. Her ser man jo noen av omslagene. Og det er absolutt i alle varianter. Og det førte jo fram til den boka som heter Vakre damer og blodig død, den norske pocketbokas historie fra 1949 til 1994. Og det er jo blitt et standardverk. Når det gjelder Willy så ble man slått av at han aldri gikk tom for nysgjerrighet. Det var alltid noe mer å grave i. Det var alltid noe å undersøke, det var alltid en detalj som skulle på plass. Og han kjente mennesker i masse forskjellige miljøer. Så du har snakket med alle band fra 1970 og frem til i dag? Det har jeg vel ikke gjort, men jeg har snakket med henne. Jeg kjenner ganske mange norske musikere. Mm. Og så må vi heller ikke glemme at han også selv var en veldig god gitarrist, en bra musiker.
som gjorde mye for å holde liksom undergrunnsånden i rocken oppe i Oslo på 80- og 90-tallet. Jeg må jo innrømme at når jeg ser på noe av det jeg har gjort i ettertid, så er det for så vidt greit nok. Jeg liker å betrakte meg selv som en sånn tar vare på ting, men... Og jeg kommer nok til å gjøre det til jeg dør, når jeg tenker meg godt etter. Ville ble jo syk etter hvert, og gjorde seg sikkert sine tanker om hvordan det skulle gå. Og jeg hadde min siste telefonsamtale med han, bare noen dager før han døde. Og da sa han noe som jeg aldri kommer til å glemme, tror jeg. Det var det at jeg sa til ham at ha det bra, og så håper jeg at vi ses snart. Så svarte han, ja, jeg har ikke tenkt å legge gitaren på hylla ennå, vet du. Så han så nok på seg selv som en gitarist, like mye som en kulturarkeolog og musikkskribent.